Kontant av Hjaltadottir. Til tross for seier trener Haldor Stefan Haraldsson skuffet over utviklingen av kampen. Nei, jeg synes ikke dette var noe morsomt egentlig. Vi slapper ekstremt mye av siste 20 minutter, 50 minutter. Og det kan være mange grunner for. Jeg roterer jo veldig mye på laget. Vi må se på det, om det dette er min feil. Jeg er litt så skuffet over, over måten vi fullfører kampen. For Grane Arendal holdt ikke en målrik annenomgang til poeng. Bortelagets trener likevel fornøyd med laginnsatsen. Vi hadde vel en litt mer uryddig første omgang. Veldig stolt av det jentene klarer i andre omgang. Vi står mye bedre bak i forsvar. Vi klarer å hjelpe keeperen vår. Vi får mye bedre ankomstmuligheter. Altså jeg er veldig godt fornøyd med det vi presterer her i dag. Selv om det ikke blir noen poeng, så jeg er veldig stolt av det de... Sånn de står frem i andre gang. Haraldsson ser frem til de siste avgjørende kampene i knivinga om opprykk. Jeg tror på at vi kan vinne de resten tre kampene, ja. Det jeg tror på, men om det er nok til at vi får kvalikplass, det vet jeg ikke enda.